Høståken ligger tett over kystlandskapet. Og hyttene står med blinde vinduer mot den blygrå sjøen. Ove Bakkerud kommer frem til en hytte i kaos, herjet av innbrudstyver. Og på nabohytta, en mann mishandlet til døde. Politiførstebetjent William Wisting har sett groteske drap før, men desperasjonen han er vitne til i Stavern denne høsten er ny for ham. Som om noen har alt å vinne, og veldig lite å tape. Og fra himmelen faller døde fugler.